Velkommen. Vi skal i denne videoen ta en titt på variabler. Variabler er helt sentrale og brukes nesten hele tiden i de aller fleste programmeringsspråk. Dette gjelder også i ActionScript. Og vi skal nå begynne å se hvordan de skal brukes. En variabel i programmering er på mange måter lik slik vi kjenner variabler fra matematikken. Det er også en ukjent som kan inneholde en eller annen verdi, og vi kan også endre den verdien underveis. Så variabler brukes som mellomlagre og lagring av informasjon. La oss se på hvordan vi kan lage oss en variabel. Og for å lage en variabel så bruker vi kommandoen var, som betyr at nå skal vi opprette en variabel. Kalles også deklarere en variabel. Og vi antar nå at vi skal lage en variabel som skal inneholde et tall, så da gir vi den et navn som vi velger selv. Så jeg gir kommandoen var, etterfylt av navnet som den skal hete. Det som er litt spesielt med variabler i programmering, er at det finnes ulike typer variabler. Litt avhengig av hva de skal inneholde, så må vi fortelle programmeringsspråket hva disse skal inneholde. Og da finnes det noen ulike typer. Den første variabelen vi skal se på her nå, den er av datatypen int. Og int, det betyr at dette her skal være et heltall. Så variabelen tall, den får kun lov til å inneholde hele tall. Altså 1, 2, 3 og så videre. Ingen desimaltall her sånn. Jeg har også mulighet til å tilordne en verdi. Da setter jeg bare et likhetstegn bak. Og da kan jeg skrive at nå skal den inneholde heltallet 7. Og da er jeg ferdig med det. Da ligger tallet 7 i variabelen tall. Og som vi så i en tidligere video, så kan jeg nå skrive ut tall. Altså jeg skriver bare trace, og så navnet på variabelen. Og hvis jeg da kjører programmet, så vil jeg nå se i output-vinduet at det er tallet 7 som skrives ut. Fordi det er det som ligger i variabelen. For å presisere det med datatyper, så kan vi se at la oss nå sette verdien av tall til 7,5 på denne måten her sånn. Nå kan vi se hvilken innvirkning datatypen har. Siden jeg allerede nå har sagt at dette er en variabel av type heltall, så betyr det at da kan det bare inneholde heltall. Hvis jeg nå prøver å plassere inn et desimaltall i denne variabelen, så kan vi se hva som skjer når vi nå skriver ut tall. Og da ser vi at det er faktisk bare 7 som kommer ut. 7,5 kommer ikke med, for det er ikke mulig å lagre dette. Ok. Det er bare altså heltall. Det finnes en annen datatype som kan ta for seg å lagre desimaltall. Da kan vi kalle den for tall 2. Og her er det datatypen number vi må bruke. Så deklareringen eller opprettingen av variablen er helt lik. Det eneste er at jeg forteller nå at datatypen skal være en annen, nemlig number,
i stedet for int som jeg hadde forrige gang. Ellers så bruker jeg kommandoen var, og jeg gir den et navn som jeg velger selv. La oss nå se, hvis jeg gir denne verdien 7,5, så vet vi nå at number den kan inneholde decimaltall. En liten detalj her er at veldig ofte i engelskspråklige program og amerikanske program, så bruker man punktum, der hvor vi i Norge er vant til å bruke komma. Så det er også tilfellet her. Ja, jeg legger også til en trace tall 2. Legg merke til nå at jeg har lagt variablen som kalles for tall får verdien 7,5, men den av datatypen int. Og så har jeg latt variablen tall 2 få verdien 7,5, men den av datatypen number. Så skal vi se hvilken forskjell disse datatypene da vil utgjøre. Jeg skriver programmet, og jeg ser nå at den første trace-setningen skriver ut verdien 7, og den neste skriver ut 7,5. Nettopp fordi tall er av typen heltall, og tall 2 er av typen number. Det finnes noen flere datatyper. Den neste datatypen vi kan se på her, det er en datatype som inneholder tekst, og den kalles for string. Så da lager jeg meg en variabel som jeg kaller for tekst, og gir den datatypen string. Og da kan selvfølgelig den inneholde en tekst. Hallo, jeg er en variabel. Sånn. En tekstvariabel, faktisk. Sånn. Og nå legger jeg til en tredje trace-kommando her nede, og skriver nå ut tekst, slik at den første linja vil skrive ut tall, den andre linja skriver ut tall 2, og den tredje linja skriver ut verdien av variabelen tekst. Vi kjører programmet, og vi ser hvordan de tre trace-kommandene skriver nå ut hver sin linje med innholdet i en int, en variabel av datatypen number og en variabel med datatypen string. Det var en første introduksjon til variabler.